Nå som vi har fått en tolkning på B, alfa og beta, så kan vi godt gi dem noen verdier. Så vi husker at for å finne disse verdiene så måtte vi bruke historiske data og et såkalt regresjon. Vi antar at vi har gjort den analysen slik at vi har kommet fram til at B er da 10.000 enheter, altså 10.000 grandioser. Produksjonselastisiteten med hensyn på arbeidskraft er 0,4 og 0,6 med hensyn på realkapital. I tillegg nå så er vi jo selvfølgelig interessert i å se på kostnadene. For det er sånn da at en enhet av L koster 1000 kroner, og det er da kosten per arbeidstime. I tillegg så har vi en viss kost for investert realkapital, og det er 1000 kroner. Og husk at enheten for realkapital er 10.000 kroner, så her kan vi egentlig se på som en slags rente for bunden kapital. Altså hvis du har investert 10.000 kroner, så har du da bunden opp kapitalen din, og det koster det på en måte renten der, nemlig 10% for eksempel, som gir 1000 kroner. I løpet av et år så har de et totalt budsjett på B lik 40 millioner kroner. Da er det jo sånn at budsjettet skal da inneholde kostnadene våre. Så vi har i oppgave D her, så har vi en ligning sånn som dette her, som heter at budsjettet skal da være lik omega gange, eller W gange L pluss R gange K. Så skal vi da gi en tolkning. Så B er jo da budsjett, som før, lik. Og dette her er kostnad for arbeidskraft. Og dette her er kostnad for investert realkapital. Så disse to kostnadene utgjør da i prinsippet alle kostnadene våre i budsjettet, og budsjettet er jo sånn at vi bruker alle midlene vi har tilgjengelig for å produsere grandiosa. Så det er da en tolkning av budsjettligningen. Så dette her kaller vi gjerne for budsjettligningen.